Nei. Velkommen skal du være. Er vi klare? Enda litt nærmere. Ja, trygge her kanskje? Ja, jeg tror det er bra der. Er det ikke bra der? Jeg dritbra liksom. Jeg tror det er bra der. Hei og velkommen til en ny video her på YouTube-kanalen. Anders Solum her. Peter Magnus Stenseth. Stenseth. Eller ja, ikke Peter Magnus Stenseth da, men Ja. jeg kan godt synes det vil. I dag er vi... Hvor er vi i dag? Vi er på mitt hometown, altså vi er på Kalbakken, der jeg bor. Peters hjemmebane faktisk. Vi skulle møtt en annen kar her også, men Ja. han dukket ikke opp. Det var egentlig det vi skulle gjøre, men... Så da får vi bare gjøre det beste ut av det. Ikke sant? Vi kjører en challenge mellom oss to. Men vi skal kjøre en sånn Woodwork Challenge. Har du sett det før? Ja, jeg så på din kanal faktisk. Ja. Jeg har testet det en gang selv, så det er kanskje litt fordel for meg. Men jeg tror Peter har trent litt på det han også. Men straffen dere, det er jo ikke en vanlig straff vi pleier å ha. Nei, vi skal selvfølgelig ha en straff til taperen. Og den kom der, ja. Det er en appelsin. Så... Appelsin? Hva faen? Er det ikke appelsin vi skal spise? Har du kjøpt sitron? Ok, så taperen skal spise en hel sitron. Hel sitron. Det blir gøy å se. Hæ? Får vi se på da. Taperen. Det får bli Peter. Nei, ikke meg også. Nå er jeg på mitt eget hjemsted, så det skjer ikke noe liksom. Ja, det er hjemmebane til Peter, så jeg unner han nesten å vinne den her altså. Men for de som ikke vet det da, Woodwork Challenge, det er, altså, woodwork er liksom treverket på målet. Wood er tre, ikke sant? Så skal man jobbe med treverket. Nå er de nye målene aluminium da, men det vil si at vi skal i hvert fall treffe tverrlegger og begge stengene. Så når du har truffet alle tre, da er du på en måte ferdig med utfordringen da. Så har du vunnet liksom? Ja. Taperen skal spise hel sitron. Det er deg altså, som spiser en sitron. Det håper jeg ikke blir meg. Ok. Før vi starter med challengen, så kan dere gå inn på både min og Peters kanal. Min er dere allerede på, men dere kan abonnere på min kanal og på Peters. Vi kommer til å lage en video på Peters kanal også. Så bare trykk deg inn, og så abonnerer du med en gang, så husker du det. Ellers så kan du følge meg på Snapchat, AZUN. Gjør det også. Yes. Se han da. Varmer opp med litt freestyle. Bare. Nei. Ok, da får du som er på hjemmebane da. Du får starte. Hva går du for? Jeg tror jeg går for først tverrlegger egentlig. Tverrlegger, ja. Du kjører den safe. Tar en rolig på starten med en gang. Ja. Forresten er jo is her, ser du det? Det er jo is på banen. Oi. De er ikke bra altså. Spørs om det her går bra. Distraksjoner, det liker jeg ikke. Nei. Velkommen skal du være. Ja, kan du slå den, Anders? Det var en god start, Peter. Det var ikke verst det. Du får vel nesten det da. Det var et greit mål, men det var ikke akkurat det jeg skulle gjøre. Da sitter jeg fast på tverrlegger. Da er det din tur igjen. Jep. Og så kan du gå på en av stengene. Eller begge to samtidig. Det blir en kort challenge. 3 skudd. Bare tenk på 1 skudd. Alle 3 på 1 skudd. Alle 3. Ja, hvilke stang går du for? Altså, jeg tenker sånn, min favorittside er egentlig høyre. Hvis det blir høyre, ja. Vi går for høyre, vi. Kan det bli 2 og 2? Da tror jeg det er noe magisk her. Nei. Må den være over lufta da, for å treffe over bakken. Over lufta er litt vanskelig. Nei, men jeg kom på det nå. Greit, men jeg vinner altså, så det går helt fint. Da er Anders back on track. Forsøk nummer 2 da. Ja. Se om det går bedre nå. Kom igjen da. Det er jo fine mål. For det går jo fint, men det er jo ikke der du skal ha den der. Altså... Nei, det er ikke bra nok. Det er ikke bra nok. Nytt forsøk på stang. Nei. Det var jo helt forferdelig. Det var kraft i skuddet da. Det var det, men det var ikke akkurat det jeg ville ha den, så nei, det var ikke bra nok. Ja, det er det. Alle gode ting er 3.
Altså, du er nærme, altså, men så nærme hver gang. Han liker det ikke nærme nok. Ok, Peter. Nå, vet du. Går det for høyre stang igjen, eller? Blir vi fjerde først der, eller? Ja, jeg vet ikke. Nei, tredje. Nei, tredje. Er det ikke? Jo, tredje, tror jeg. Nei, er det det? Er det fjerde, eller er det tredje, egentlig? Fjerde. Samme det. Fjerde forsøk. Høyre stang. Det er nære. Det er nærme, liksom. Du må jo treffe nå. Ligger litt bak skjemaet. Åh! Og han treffer, vet du. Jeg treffer alltid høyre forsøk. Alltid. Alltid. Hver eneste gang. Ja. Nå skjer det. Ja. Det var ikke så lett her. Ligger i hjørnet. Det er det jeg sier. Stanga er mye vanskeligere. Ja, der er det. Ja. Kan du klare det her, da? Kan du overta styringen? Åh, nei, det er ikke helt stang. Da går vi for stanga igjen. Du gjør vel det. Vi kommer til å være her til i morgen. Ja, tverrligger. Så close, liksom. Ja, få se på det. Ja. Sorry, holder ikke, dere. Ja. Stakkars. Ja, sa du stas? Sa du stas? Åh, var nesten på mål. Krysset. Det er pent mål, da. Det er fint mål, men det er ikke det jeg skal ha. Jeg skal ha en stang, da. Et forsøk. Åh! Det var fint mål. Det var veldig fint mål. Det var ikke riktig. Jeg trodde du var hovedbøkmesteren, men... Jeg er bedre på å skåre mål enn å skyte i stanga. Ja, du er det, ja. Ja, det ser jeg, da. Nå skjer det. Jeg føler det skjer noe. Hvor nærmere det der var? Det var nære. Hvordan tror du at sangen heter det? Jeg skjønner ikke. Det var ikke. Riktig det, liksom. Er det mulig? Ja, da hadde du flaks, Anders, at jeg ikke traff sangen der. Jeg var heldig på den der også. Ja, veldig, må jeg si, altså. Kan jeg altså være heldig, da? Åh! Så treffer du, vet du. Ja, det gir utrolig mye mening. Herregud, så flaks. Lugget litt. Lugget? Heter det det? Nei, ligger litt bak. Lugget. Det er sånn de sier i Telemark. Sier du det? Neida. Jeg ligger litt bak, skal jeg si. Ja, da blir det riktig. Jeg har lugget litt bak. Ok, nå må jeg komme tilbake. Men det lugger litt, da. Ja. Ja. Ja, ja. Ja. Ok. Gutter. Så blir det hjerneskade. Det er viktig å ikke stå foran mål når Peter dunker til. Høyre stolpe. Ja da! Jeg har det, ja. Oi, sant det. Ok, det er litt skummelt, ass. Da håper jeg du bommer, ass, må jeg si. Venstre stang, ja. Åh! Det var ikke der. Nei! Mesh på det. Ja, men spørsmålet er om du egentlig gjør det. Ja, den er borte. Traff du? Ja. Å, fy fader, det er så utrolig flaks. Den snitta, men det var en lyd der. Ja, tapper jeg igjen nå. Kan høre den på reprisa, så får vi bare få bekreftet at jeg traff. Ok, Peter. Jeg må si at jeg var ganske heldig nå. Ja, du var veldig heldig, må jeg si. Jeg tapper alltid. Jeg hadde tro at du kom til å vinne i dag. Jeg også, egentlig. Jeg er hjemme med i tillegg også. Skal vi kjøre en challenge til da, på din kanal? Ja, sant. Så da har du mulighet for revansj. Da må vi Men nå er det selvfølgelig tid for straff. Ja, vet du hva. Det er jo skrelle sitron, selvfølgelig. Første oppgaven. Så biter i skallet. Ja, men det pleier å funke. Jeg pleier alltid å gjøre det her. Du kan spise den med skallet på. Med skallet på. Helt nytt. Ja, hvordan får den opp ellers? Jeg må jo stjøre det med tennene først.
Kan bøye den der, kanskje. Men det er så kaldt nå. Men da får vi liksom skålet inn i neglen, ikke sant? Så det er ikke Ja, noe. ok. Så Men altså, det skal jo gå nå. Så bare bite og skål, skal det ikke det? kjør på. Du har kjøpt den hardeste Nei, vet du hva, sitronen. det her går jo ikke. Man må brekke tennene, liksom. Ok, da har vi fått skrella den. Da er jeg klar til å spise den. Ja, Jeg er litt redd, må jeg si. vi tar en halv av gangen da. Å, herregud, altså, greit. Kjør på. Oi, oi, oi. Du må ta resten nå. Kjør på med en gang. Det er surt. Ja, det er sitron. Kom igjen, kjør på. Det er så surt. Der, ja. Jeg får helt krampe. Ja. Jeg tror det er nok, jeg. Eller skal du spise resten nå? Nei. Nei. Ja, jeg skal være snill med deg. Herregud. Du skal få slippe å spise den siste. En halv sitron er nok. Du kan si, gi videoen en like hvis du vil at jeg skal spise resten. Ok, Peter. Det var surt. Forrige gang var straffen sterk, i dag var den sur. Ja, vet du hva, like eller begge to vil jeg si, ass. Ja, jeg vil si jeg var litt heldig i dag. Ja, akkurat nå som en i min video, så kanskje du taper. Jeg håper. Ja, han skal få mulighet for revansj nå, men den neste videoen, den får du se på Peters kanal. Så hvis du likte den videoen her, så må du selvfølgelig gi den en like, tommel opp, legg igjen en kommentar. Virkelig. Har du flere utfordringer du vil at vi skal kjøre, så må du skrive det i kommentarfeltet. Ja. Og så husker du selvfølgelig å abonnere, både på min og på Peters kanal. Takk for at du så på, og så ses vi neste gang. Fy faen.